13. 13. Aktiviteter. Aktiviteter. Hva gjør Martha? Hva gjør Martha? Hun jobber på kontoret. Hun jobber på kontoret. Hun jobber med datamaskinen. Hun jobber med datamaskinen. Hvor Martha? Hvor Martha? På kino. På kino. Hun ser på en film. Hun ser på en film. Hva gjør Peter? Hva gjør Peter? Han studerer på universitetet. Han studerer på universitetet. Han studerer språk. Han studerer språk. Hvor Peter? Hvor Peter? På kafé. På kafé. Han drikker kaffe. Han drikker kaffe. Hvor liker de å gå? Hvor liker de å gå? På konsert. På konsert. De liker å høre på musikk. De liker å høre på musikk. Hvor liker de ikke å gå? Hvor liker de ikke å gå? På diskotek. På diskotek. De liker ikke å danse. De liker ikke å danse.